Men han må ikke Petter bruke så mye fokus bakover, for da kan han fort sette staven mellom beina igjen. Han må kun konsentrere seg på hva som skjer fremover her nå. Kan ikke noen rope det til han da? Se fremover! Ja, men han bare interessert om han prøver å angripe det, men kjef, han har kontroll på Sødergren. Det det han signaliserer. Da han blinket det på jaktstarten. Se nå! Det er trangt! Da han forbi! Se på Petter Nordtug da! Se på han! Oi! Og han distanserer de andre! Se her! Det blir 100 meter! Det blir kilometer! Har du sett noen gutter da? Se på Larsen! Falle også, han går til å vinne for det. Det er rått parti! Det Petter Nordtug, som vi sa i gamle dager på kampen. Se her, Russland bak plass, Sverige på tredje. Men vi vinner dette her. For 16. gang i historien vinner vi her, stafetten. Se fremover deg, Petter. Du er i mål! Kikker seg tilbake, og det smalt egentlig her fra OL. Det kjempefordel å være først her. For Italia, Petter kikker seg rundt, prøver å få oversikt over situasjonen. Det ikke så lett nå. To norske lag der fremme, det jo helt perfekt. Ja, det tre mann mellom Nordtug og Halvarsson. Petter kan slippe sju litt foran seg nå. Ja, det kan skifte fart nå over kul. Det gjør de norske. Treffer utgangen av svingen her. Halvarsson er på fjerdeplass. Jeg frykter ikke det kom så mye på oppløpet som jeg gjør Halvarsson. Det jo for langt frem for svenskene, ikke det? Må gjøre jobben nå, Petter selv. Det Sti også kaller. Ja da. Han slipper noen meter her, så det blir sju røde og Leko som skal spurtes ned for Petter Nordtug. Det går inn i siste svingen. Dette må det bli norsk seier ut av. Nå skal Petter Nordtug presentere rykket sitt. Han skal presentere rykket sitt av nå 2011-2012. Nå smeller det fra Petter Nordtug. Det 100 meter igjen. Da det ingen som følger. Se på den avstanden for det kommer til å bli dobbelt norsk. Sjur Røthe kommer da sterkt på opplegg, men Nordtug helt suveren børster av seg støve. Dobbelt norsk, og tar fram rykket. Ja da, Nordtug fra Røthe. Og semifinale. Han har holdt lynraskt ute, som vanlig. Veier å ta kommandoen i hvert eneste hit hun går. Det sterk i overkroppen han har falt. Det derfor hun tjener på stakinga i starten og får første posisjon. De to norske jentene også rast ute. Og både Marken Kaspersen Falla og Selin Bulli kommer bra i gang i denne finalen. Selin er mye mer offensiv nå. Dette er Selin på det aller, aller beste. Selin som skjønner at noe stort kan skje. Og nå er hun helt opp i teten allerede. Akkurat som hun har våknet halvveis i dag, Selin Bulli. Som jeg har sagt mange ganger før, Selin står jo så godt på skia i forhold til de aller fleste konkurrenter. Det ser lett ut når hun går. Bartlemy er den som sliter, mens Majdic har åpnet finalen bedre enn hun har gjort i forrige hiten i dag. Ja, Majdic har jo først og fremst vist sin styrke på oppløpet i kvartfinalen og semi. Bartlemy ble hektet av i den første bakken. Selin i tet, Majken på en femteplass. Stor fart i den kjøringen. Saltinga har gjort underverker. To år siden hun var på pallen i Davos, Selin Brunli. Da hun ble nummer to og gjorde karrierens beste verdenscupresultat. Nå angriper Falk igjen, og så kommer også Kikken Randall. Ja, men husk hvordan Selin kom på slutten i semifinalen. Da stilte Hanna Falk mer. Jeg tror posisjonen til de to norske er gode. Så slipper Kikken Randall inn foran Selin. Ja, Majdic går også fair, men godt. Svinger seg inn der, Kikken Randall. Kanskje kunne Selin ligge litt tettere på den svenske jenta. Nå blir det litt avstander i teten der. Fra Randall og ned til Majdic. Kommer opp på siden av Selin Brunli inn i siste bakken. Gjennom velger rett posisjon i feltet akkurat nå, så du ikke blir stengt inne. Går inn foran Bartlemy, ryggen på Hanna Falk, Selin. Mens Majken har ryggen til Petra Majdic. Ja, jeg tror Selin fortsatt har en god mulighet.
slår Kick and Randall om, opp på siden av Hanna Falk inn på oppløpen. Det svensk ledelse, det gjenstår 100 meter. Men holder Hanna Falk hele veien inn da? Det ser ikke ut som Selin har den farten som skal til for å komme helt fram. Gjør det det da? Ja, det Kick and Randall. Det Kick and Randall som suser fram, men det pallplass på Selin. Selin kan ta andreplassen, kommer fortere enn Hanna Falk, men det blir nummer tre. Selin Brunli. Follis var jo regjerende mester, hun henter med sølv I dag. Om tre minutter har vi svaret. Hele Holmenkollen holder nå pusten. Skal Petter Northug ta gullet, eller skal Emil Jønsson endelig få et gull? Da finalen I gang. Northug ikke så raskt ute som han på sitt beste. Det Emil Jønsson der. Men Ola Wiggen Hattestad får en strålende start. Svenskene blokkerer litt foran der med Jønsson og Modin. Northug fram I ryggen på Modin, Hattestad I ryggen på Jønsson. Det ikke sikkert det dumt å ligge på plassene bak I teten her. Det viste Marit Jørgen når hun gikk inn I utforkjøringen. Henne kom jo med en sånn manøver på innsida her I semifinalen. Skal han prøve det samme igjen? Northug litt stengt inne her, men Hattestad fint framme. De norske løperne omgitt av svensker, og det Kummel fra Estland som ligger sist. Ja, posisjonen nå inn I bakken, og det vil nok bli kjørt tøft I den padlebakken de snart starter på. Ja, Northug får en god utgang av svingen der. Ja, men han må få en luke der nå. Og passe på her nå. Nesten ikke plass, stikker han ut I dameløypa de få meterne der, og da prøver han å akselerere. Så det nesten ikke plass for Jønsson. Han kommer inn foran Emil. Ja, nå kommer han foran Emil, og da det dobbelt norsk inn I bakken. Og så ligger... Markus Heller der og venter på et plass, og da fyker han. Han stikker alltid han har, Markus Heller. Hellers sjanse å kjøre tøft hele veien herifra inn, få brukt kapasiteten sin. Det perfekt om han bruker litt krefter nå, at den norske kan komme opp I ryggen igjen. Men da må Ola være med nå. Ola må kjøre alt han har. Får et par meter her, Markus Heller. Ja, men det ikke over enda. Mjølkesyra begynner å melde seg nå. Og så slipper Petter Northug Emil Jønsson på innsida. Det var ikke så lurt av Petter, men da får han kanskje innersvingen her. Nå går vi inn I området hvor Petter hadde tenkt å slå til. Men Heller får noen meter da. Markus Heller får noen meter, og han har kapasiteten til å stå hele dette løpet. Det for langt fram for Petter? Nei da, det ikke det. Nei. Sverige, Norge, når det kommer inn på stadion. Og hvem takler mjølkesyra best? Skal Henrik ta sitt første VM-guld? Eller skal Ola Wiggen Hattestad bli den andre som tar to VM-guld I sprint? Snøve minutter igjen nå. Og har noen meter her, han ser veldig, veldig sterk ut, Markus Heller. Det utrolig at kjører skal Emil Jønsson på Ola Wiggen Hattestad. Og nå ser litt stiv ut. Både Ola Petter må komme nærmere ut av denne banken. Jeg ser ingen mulighet. Det ser ut til at det kan bli svensk ordslag. Nå Petter forbi en stiv Ola Wiggen Hattestad. Ja, Markus sterk. Markus jo 10-15 meter her. Det vel nesten mulig å hente Markus Heller nå. Det bare 200 meter igjen. Han må kjøre alt det han har. De klarer ikke å nærme seg bortover her heller. Det går mot gul til Sverige. Markus Heller avgjør underveis I løpet det vi trodde ikke var mulig. Ja, helt rått da, Heller. Enda med en dansløp av svenskes. Så får vi en prestigeduell mellom sprintkongen Jønsson og spurtkongen Petter Northug, som gir gass. Og han på vei opp på sølvplass. Petter Northug kommer til hans sølv. Men det Markus Heller som tar sitt første VM-guld. Og Northug, han vel foran skjema med en sølv I sprint. Det var strålende. Den spurten til Northug. Knallhardt her nå, har Petter Northug en mulighet. Han I sitt eget spor. Han har bare 4-5 meter opp til russeren. Han knuste han I spurten I Rogla. Skal vi få en reprise? Ja, det på håret. Ja, det fortsatt 5-6 meter, men Petter kommer. Han kommer nærmere. Han tar velvillig sand inn på de siste meterne. Ja, gjør han ikke det. Han gjør det umulige. Mulige. Som langrennsløper, han gjør det rett og slett det meste mulig. Skal aldri si aldri når det gjelder Petter Northug. Nei, han nekter å tape en spurt. Det betyder jo ikke så mye her, men han skal vise hvem som sjefen når det gjelder spurt. Ja, fantastisk. Han kom ned for oppløpet. Prøver Bjørn der de sier, vi kan ikke se dem, kan vi det? Jo. Jo da, de går ut I hvert sitt spor, og Smirnov gikk nesten feil. Han tok en innersving der, og de går side ved side, og Bjørn må gå bak. Men nå må du gå bare på siden da, Bjørn. Og Smirre går, og Bjørn prøver seg ut på siden. Bjørn kommer opp på siden der, under 100 meter igjen. Og Bjørn greier du dette, eller Smirnov litt foran? Nei, Bjørn, han hiver på. Og Bjørn, kommer du forbi? Ja, det dødt løp?
Ja, jeg kunne ikke se hvem som vant. Hvis det var noen som var foran, så tror jeg det var Bjørn Dæhlie, men jeg ikke sikker. Se her, se her. Ai, nå kommer det til da. Ja, men det ikke det. Ja, det en, altså støvlen til Bjørn jo først over. Men det 20 centimeter opp på leggen som teller. Ja, og så, mine damer og herrer, så kommer det opp på tavla. Bjørn Dæhlie fra Norge har vunnet 2 tideler foran Smirnoff. 2 tideler foran Smirnoff. Bjørn Dæhlie verdensmester. Det kommer på tavla akkurat I dette øyeblikk. Bjørn Dæhlie verdensmester foran Vladimir Smirnoff. Her kommer målfoto.